Men en dag kommer främen høne in i hønegården. Hun hette Tuppeline Kråkerer, for det kråka hadde klekta ut opp i reret sitt. Han Ole Mandus hadde tid et høneegg og lagt opp ut av kråka, og enda så lur kråka her, så såg jeg til forskjell på høneegget og sine egne. Han Ole Mandus ble vel glad han fikk en kylling som var hass helt alene. Men han ble så lei kyllingen, skjønner du, for den flakse etter han overalt, og peip, bjep, bjep. Når han skulle på skolen, flakse kyllingen etter, og gikk inn til butikken, så var han med der. Hvis han slengte seg på en sykkel og skulle på en fotballkamp, ja, så slengte Tuppeline Kråkerer seg opp på bagasjebrettet og vart med. Så vart Tuppeline Kråkerer stor og skulle begynne å verpe. Først la jeg et lite egg inn i kjøkkenskåpet. Så la jeg et bakom sopelimen ut i gangen. Og så la jeg et opp i senga hos Ole Mandus. Men da sa mor, «Nei, nå må du stenge Tuppeline inn til de andre hønene. Dette går ikke an.» Men der inne, sammen med de andre, fikk Tuppeline det så vondt, stakkar. Alle var slemme mot da, og hakka i kammen så blod renn. Og de sa at det var innflytter og utlending, og at det pratet et annet mål enn de andre. Det var jo ikke så rart, for hun hadde jo bare vært sammen med folk, hun. For å redde livet sitt, så flaksa Tuppeline opp på lovetaket, hun. Og der satt hun på møne og tittet ned i hønegården med ett og et øve om gangen. Nå kunne hun ikke få hakka. Og hun satt og fortalte om alt det rare hun hadde opplevd i sitt liv. Og så ble hun sinte for det også. Hønepøne satt på møne og fortalte ei skrøne. Hanepane sa som så, hønepøne, kom ni nå. Vi vil ikke høre mer på det som du forteller. Har du bodd i Kråkerer? Tull og tøys og enda mer. Har du vært på fotballkamp? Har du søttet på en gamp? Bøtt, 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 sa til alle sammen. Har du vært i Drammen, som du kan skrøne, dumme hønepøne? Kaller du det Tuppeline, verper bak en sopelime? Hold på meg, jeg dør av latter, ljuger mer enn 18 katter. Det gjør hønepøne som sitter oppe på møne. Har du søvet i en seng og syklet over blomstring? Har du gått på skolen? Nei, nå får det være nok. Kom min kjære høneflokk, dere kan ta skade, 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 skade. Av å høre noe slikt, det er bare tøys og dikt. For en blank og ordentlig høne sitter ikke på et møne og forteller sånne skrøne. Ja, det var ikke greit for å høne pønne, stakkare.